3, 2, 1, 0. Så gir du på. Hornhold venstre. 6 høyre. 5 venstre, 120. Liten krøn 50 til 6 venstre. Hva gir på nå? Feriest 5 høyre til 5 venstre lang. 60. Åpning kort 5 høyre over krøn til kort hårnål høyre. Hårnål høyre etterpå. Opp til 5 venstre over krøn. Fem venstre. Og så er det hold høyre over krøn, 100. Til kort 5 venstre. Venstre oppi. Ja. Feriest 50 til 4 høyre. 4 høyre her, og så kommer 4 venstre. Og så 4 høyre og 3 venstre. 4 høyre og 3 venstre. Og 3 høyre til 6 venstre. 200. Så kommer 6 venstre, 120. Har du bånd gass? Nei. Jeg må gi gass. Jeg kan jo ikke det. Jo, litt. Du kan bare gi gass. Ja, ja. Og så kommer 6 venstre. Og så kommer 6 høyre. 150. 6 høyre over krøn. 6 høyre over krøn. 6 venstre. Og så kommer 6 venstre, 120. Og så kommer 6 venstre, 80. Så holder jevn gass. Ja, men du kan gi litt gass. Ja. Når du først har den i fart. 5 venstre, omgående, 3 høyre. 3 høyre. Fire venstre over krøn, 60. Til 5 høyre. Og 6 venstre over krøn. Og krøn igjen, 120. 5 høyre, varning omgående, 3 høyre. 3 høyre. Til 3 usynlig venstre. Usynlig 3 venstre. 120. 5 venstre. Til 5 høyre over krøn. 6 høyre. Og så kommer 5 venstre over krøn, 200. Det er bare å holde gass. Bare gi gass. Og 4 venstre. Opp til krøn, og så 5 høyre som nyper til 2. 5 høyre nyper 2. 5 høyre nyper 2 etterpå, helt oppi her. Fire venstre. Fire venstre også. Jeg bare gikk gass. Og så kommer 5 høyre som nyper til 2. Ja, det er her, ja. Jeg synes ikke det var noe 2, ja, men... Og så 6 venstre. 4 høyre. 6 høyre. 6 høyre. Så kommer vi borti
etter den fem venstre her nå, så kommer Hornål venstre i veidelet. Hornål venstre i veidelet. Og så en høyre i veidelet, trang til to høyre i veidelet. En høyre. Og så kommer to høyre etterpå. Seks venstre. 400. Det er bare putte på alt du har av gir. 7, 8, 9, 10, 11 giret. Det er sikre det, det er ikke det. Kjør på 400, og så er det krøn ned 100 til 3 høyre. Og gass. Her kan du begynne å bremse i sted. 3 høyre. Til 3 venstre. Hold inner over krøn til 3 høyre. Varning, opps. 6 venstre til om øyeblikkelig 1 høyre over kuren. Brems på kuren. Brems på kuren. Fem venstre lang. Feildosert. Fire venstre over krøn. 30 til 4 venstre igjen. Usynlig 2 venstre. Usynlig 2 venstre her. 100, feildosert 2 høyre. Gjenta 2 høyre. Du kjører lese bru, ja. Nei, jeg hopper over ned. Du kjører så sakte. 2 venstre. 2 venstre. Og du bremser da. Du husker ikke den. 2 høyre. Du må ikke bare vinke. Du må vinke. 2 høyre. 3 venstre. 3 venstre. 3 venstre her. 4 høyre ekstra lang. 120. Til 6 venstre over krøn. 100. Hold høyre. 3 venstre. 3 venstre igjen her. 3 venstre. Kjenner mellomaksning slår opp i røret min. Ja. Kjenner du det? Ja, jeg kjenner det rist der i bilen. Kort 4 høyre. Og så kommer 4 høyre min over krøn, feildosert. Til 2 venstre. 2 venstre. Seks høyre til én høyre. Seks høyre til én høyre. Til kort fire høyre. Fire høyre til to venstre. To venstre. Til én høyre. Én høyre. Slipp han forbi. Ja. Seks venstre og seks høyre. Og fire venstre. Her. Fire venstre. Kort fire høyre. Det er glatt. Ja da, det er jo litt rann når det kommer sånn. Fire høyre. Seks høyre til fem venstre. Varning. Fire høyre over krøn. Fire høyre over krøn. 6 venstre, 120, til 4 venstre, gupp og bru. 4 venstre? Ja. 100 til 4 høyre. 4 høyre her nå. Og så kommer en 6 høyre etterpå. Opp 80. Til 6 venstre lang, som nyper til 5, ekstra lang, ned 120. Nyper litt rann, og så er det nedover 120. Og så kommer 5 høyre pluss. Varning, 60, kort 2 venstre. 5 høyre pluss.
Kort 2 venstre. Et der nede. Også 3 høyre, 100. Hornål venstre, det her du snurra i stad. Her, ja. Og så 5 høyre mål. Du konsentrerer deg mer å vinke, du. Du må ikke bare vinke, da. Det er kartleserens jobb å vinke til sånne rare tilskuere. Eller rare, de er hyggelige, de som gidder å komme, da. Og se på hvert fall deg. Ja. Jeg har en sånn fisherman til meg, vondt i halsen. Jeg har ikke fisherman, og du får ikke noe, for du fortjener ikke. Da. Ja, det var jævlig bra kjørt. Det er spennende å sitte på, altså. Det går unna. Skal vi... Ja, så satser på det går bra. Ja, det gikk jævlig bra, fy faen. Så vidt jeg klarte å henge med. Det er jævla tempo, vet du. Oi, skal vi se. Det går så fort at jeg rekker ikke å... ta opp vinduet her. Det var så kalt.